Velkommen til Online-psykologene, psykologene som er der du er. Og der er du, online-psykolog Mathilde Breen. Første gang I ilden på podcast her. Velkommen. Tusen takk. Takk for at jeg får komme. Ja, og vi har jo allerede nesten spilt inn en podcast. Vi ble så engasjert for bekymring, grubling, overtenking. Altså, jeg føler jeg har svart på alt I dette her selv, men det det flere som har. Og du møter jo en del I terapirommet. Ja, jeg gjør det. Det mange som tar kontakt på grunn av bekymring og grubling og overtenking, som du sier, som de opplever at tar overhånd, da, eller at det blir veldig mye av det, sånn at det plager dem I hverdagen. Mm. Ja, jeg har jo kjent det der selv også, sant? Og for min del så var det litt sånn, og så begynner jeg kanskje å unngå litt og søke litt kontroll da, på det som jeg ikke kunne kontrollere. Innhente informasjon og søke og spørre, men det jo kanskje kjent det. Ja, det det. Og bekymring da, det handler jo typisk om sånne tanker, kvernetanker ofte, som går på ting som kan gå galt. Det fremtidsrettet gjerne bekymring. Det sånn, åh, tenk hvis det og det skjer, tenk hvis jeg ikke får til det. Det kan være sosiale settinger, tenk hvis jeg sier noe dumt, eller tenk hvis jeg ikke presterer. Tenk hvis det skjer en ulykke. Sånne type tanker. Og det skaper jo usikkerhet ofte, og da vil man gjerne forsikre seg, da, eller forberede seg og få kontroll, som du sier. Ja, og det jo, fører jo litt sånn hindringer, I hvert fall hvis det sitter og så blir med til et familiebesøk, eller hvis det en sosial setting, som du sier, du skal på fest, eller hva. Men det liksom tidligere erfaringer gjerne, eller glemmer man at det har gått bra også? Og det liker jo ikke jeg å tenke på de gangene. Åh, det var så kjekt, og det var så gøy. Og... Ja. Det kommer litt bak, helt bak I der. Det slutter kanskje. Det kan gjøre det. At man blir, hvis man også vant til, eller man bekymrer seg mye, man blir gjerne god på det man gjør mye. Da. Sånn at da kan hjernen liksom lett hente fram potensielle nye farer. Så det noen ganger sånn at jo mer man bekymrer seg, jo mer potensielle ting kommer man på. Og som du sier, at de episodene der det faktisk har gått helt fint, da, det kan komme litt sånn I bakgrunnen. Og I forhold til det som I fortiden, da vi også inne på det med grubling, da, for det ofte, det er fortidsrettet, det det typisk kvernetanker om noe som har skjedd, som gjerne gikk galt, da, eller at man kan dvele ved egen utilstrekkelighet. Åh, hvorfor gjorde jeg ikke det? Hvorfor sa jeg det? Hvorfor skjedde det? Så det sånn I forhold til negative erfaringer I fortiden. Ja, det jo sånn de tingene du sier, åh, hvorfor sa jeg det? Så skrur jeg bare opp musikken ekstra, sånn. En liten sånn unngåelse. Men det kan jo være veldig altså, hemmende dette. Altså, jeg vet jo om folk som jeg har møtt, som bare holder seg inndørs, for eksempel, isolerer seg og alt, så det kan jo ha store konsekvenser. Ja, det kan være skikkelig sånn energi- og tidstyv. Passer på nå at det kan ha skikkelig konsekvenser, så hørte jeg at det var politiet utenfor hos deg der. Men jeg beklager nå, at det litt. Trenet. Ja, bekymring og grubling kan ta mye energi og tid og være innmari slitsomt. Bare for å si det først, da, så bekymring og grubling veldig normalt. Vi gjør det alle sammen. Og det ikke farlig I seg selv, og det helt menneskelig. Men hvis det blir veldig mye av det, så kan det bli plagsomt og som sagt stjele mye energi og tid. Og bli en kilde til lidelse, da. Og at det skaper mye trøbbel for oss, og gjør at vi går glipp av det som skjer her og nå, fordi vi enten befinner oss I fremtiden med en eller annen potensiell fare, eller I fortiden med noe som har skjedd, som vi ikke kan gjøre om. Og vi kan jo ikke spå fremtiden, det umulig å forutse hva som skal skje. Og hvis det blir sånn at man hele tiden, eller veldig ofte da, tenker på alle potensielle ting som kan gå galt, og skal liksom forberede seg på at tenk hvis det skjer, og det skjer, så bruker man veldig mye energi og tid på
scenarier som det är gott möjligt att aldrig sker. Och det är ju ganska synd. Det är liksom en waste och man går glipp av det som sker här och nu. Och kanske det som sker här och nu var det man trenger mest, sant? Alltså den samtal med andra människor och se att världen inte är så farlig då. Alltså världen kan vara god och kan vara kip inemellan, men han är ju det går som oftast bra då för den stora majoriteten av oss. Och det är ju lätt så blir liksom då undgår jag det som är bra för mig. Jag uppsöker på något sätt in i mitt eget huvud då bara det det vonda om det är fortid eller framtid. Då står man väldigt fast alltså och när folk kommer till dig känner sig väldigt liksom jag känner mig väldigt unik också i förhållande till något här övertänkningen. Det var ganska behagligt att veta att det var flera som mig. Det är kanske lite det vi missar och inte vara en del av flocken då, men också isolera oss själva på utsidan. Det är väldigt vanligt att slita med det. Och det är som sagt väldigt många som kommer på grund av det eller att det är en del av bilden då. Så att och det är ting det är möjligt att få god hjälp med och komma sig ut av. Någon gång så kan man hvis det är väldigt mycket bekymring eller grubbling så kan man føle att det man blir överväldad att man inte har kontroll rätt och slett över att det blir sån okontrollerbart att det liksom tar över. Men det är inte okontrollerbart, det är möjligt och öva på hur man förhåller sig till bekymring och grubbling. Och jag kom på det du sa med i förhåll till undgåelse för någon gånger så kan man bli så bekymrad för ting att man börjar att undgå att det faktiskt påverkar funktionsnivå i vardagen. Att det kan gå över till att bli för exempel en angstlidelse. Och nettopp det och då utsätta sig för dessa tingene man är rädd för och gå ut själv om man kanske är rädd för det då. Det med att exponera sig, det är en sån grundelement i behandling för ju mer man undgår, då får man heller inte erfaringarna med att det kan gå bra och att det ofta går bra. Men man kan heller sitta igen med känslan av att åh, det var jaggu bra jag inte gick ut för tänk om det och det kunde skett och där det är liksom hjärnan och kroppen sitter igen med av erfaring så att då frarövar man liksom sig själv möjligheten till att faktiskt få de positiva erfaringen. Ja, av och till så vill jag säga det att av och till inte samtalen med mig själv lika konstruktivt då. Det är gott att få lite utifrån om det är med terapeut eller en vän eller familj eller sånt så är det gott att få den inputen sånt som vi savnar och jag tror du idag blev lite mer sån personlig mening för dig då kanske sånt men i förhåll till att det med sociala medier och sin tid med massa sammanligning och vi ska lägga ut bilder och eller ute bilder då vad ska jag lägga ut nu? Hur ska den här ferien virka för de andra? Alltså det är ju en sån väldigt sån kilde till övertänkande och grubbling. Absolut. Det om man blir ju bombarderad av perfekta moments och pene människor och det är ofta det är filter och online är ju verkligen inte alltid verkligheten heller och det är lätt att sammanligna sig och börja tänka på att man inte är god nok och grubbla mycket på borde jag lagt ut det borde jag inte så att det kan absolut vara en kilde till bekymring och grubbling det som ofta är ett problem också med bekymring och grubbling då det är att det hjälper oss inte nödvändigtvis till att lösa problemer eller till att få det bättre. Det är ju inte så att vi bekymrar och grubblar oss för att ja vi vet att det är en dålig strategi men vi gör det likväl men man känner ofta att det faktiskt vill hjälpa för det kanske vi ger en kontroll eller en förberedelse. Men med sån gentagande repeterande grubbling så är det många forskare menar att det faktiskt sväcker problemlösningsevnen. Och det blir lite som hvis man ser att man har dette ner i ett hull i sanden på stranden som är lite djupt då och så för att försöka komma sig ut så graver man och graver och graver. Och det som sker att man bara kommer djupare och djupare ner i det hullet och egentligen längre undan en lösning.
Og man kommer også lenger unna liksom overflaten med å se perspektiver og verden der ute. Og det kan også sånn gjentagende grubling og bekymring bidra til at man blir veldig fokusert på det negative og på farene, og at man faktisk at evnen til å se klart, se perspektiver, se andre løsninger blir svekket da. Jeg liker Sanna på stranda, det ble liksom hashtaggen for denne episoden her, altså den traff meg skikkelig, for det er jo akkurat sånn jeg har opplevd det også, sant? Og det er mange ganger om det er jobbrelatert eller forskjellig, så er det liksom, ja, nei, det er jo dette jeg har tenkt. Jeg har tenkt så lenge på dette, at dette var den eneste løsningen. Og så den som kommer utenfor og sier, ja, men kunne ikke bare gjøre sånn og sånn da? Åja, sant? Og det er jo litt verre når det på en måte blir fastlåste følelser. Mm. Og hvor begynner vi da? Sant? For da er jo det er jo ikke det at jeg kanskje jeg forstår at jeg har et problem. Jeg har intellektualisert dette her og ja, tenkt. Men så sitter det. Jeg sitter i bryst, eller sitter i magen, eller på hodepinene, på skuldrene, ja. Isolerer meg og så videre. Så er jo det tar jo kanskje kort tid for noen, men min erfaring er jo kanskje at det tar lengre tid. Da. Absolutt. Ja, det er veldig fint at du nevner det med følelser og at det setter seg i kroppen. Ofte så kan bekymring og grubling være strategier vi bruker for å prøve å løse et emosjonelt problem eller bli kvitt angst da, og bli kvitt usikkerhet. Men så er det mange av disse problemene som ikke lar seg løse med tankekverning og repetere på det samme om igjen og om igjen. Og det er veldig, det, som du sier, det kan ta tid, og det setter seg fysisk da. Men det finnes flere teknikker og tilnærminger som man kan jobbe med for å håndtere det når man føler seg liksom støkk i de følelsene, eller støkk i bekymring og grubling. Ja, og hvor begynner man da hvis man vil opp av dette hullet? Ja. Hvor begynner man da hvis det er første møte med Mathilde nå? Jeg tenker første skritt er liksom å bli bevisst på hva er mine gruble- og bekymringstanker? Når er det trigges? Litt sånn å observere hva som foregår, få liksom kart og terreng til å stemme litt da. Og så er det en ganske sånn konkret teknikk da, som jeg pleier å introdusere til en del klienter og som er fra kognitiv atferdsterapi, som er brukt også av flere behandlere i online-psykologene og generelt. Det handler om å utsette bekymring og grubling til et spesifikt tidspunkt. Et avgrenset tidspunkt som man rett og slett setter av. Det høres kanskje teit ut, men man setter av en tid som er bekymrings- og grublingstid. Maks 20 minutter. Da setter man gjerne, du kan bruke telefonen for å ta en timer, sånn at man holder seg til tida, og setter et konkret klokkeslett. Sånn at i dag så kunne jeg sett, ok, klokka 7 i dag, da skal jeg ha bekymrings- og grubletid. Da kan jeg gruble så mye jeg vil. Jeg kan kverne på, jeg kan bekymre meg, til jeg blir lei, til jeg blir blå i trynet. Da er det liksom fritt fram. Anbefaler ikke å gjøre det rett før man skal legge seg. Ta noen timer før det, fordi at når man skal sove er det lite andre distraksjoner, da. Så da er det, kan det være vanskelig å legge det fra seg når tiden er over. Men finn et sted der man kan få ro og være i fred til grubletida, ikke på kvelden. Og når man har bestemt seg for det, så hvis da i løpet av dagen kommer opp bekymringer og grublinger, og man kjenner igjen at ok, dette er bekymring for fremtiden, tenk hvis det går galt, tenk hvis sånn og sånn, eller grubling på fortiden, hvorfor gjorde jeg det? Jeg burde ikke sånn. Dette er bekymrings- og grubletanker. Dette utsetter jeg til den stunden min.
dette, da tar man et aktivt valg om å ikke gå inn I det nå. Sånn at den øvelsen, det handler om at man utsetter det til et avgrenset tidspunkt, sånn at ikke grubling og bekymring bare flyter utover hele dagen, hver dag, og blir en sånn skikkelig energityv. Og også det å få en erfaring med at man faktisk har kontroll og et valg I hva man går inn I, og hva man nærer. Med det så dette ikke lett. Det ikke sånn at man bare kan liksom switche om og si at dette en enkel løsning, fordi det krever trening, og hvis det hadde vært lett, så hadde ikke folk trengt psykolog, for å si sånn. Men det en øvelse, og jo mer man øver, jo bedre kan man få det til, da. Ja, jeg har selv gjort den da. For jeg fikk veldig mye sånn av å gå og være aktivert hele tiden med tanker og gjerne flere parallelle løp, sant? Og så skal jeg forholde meg til den virkelige verden og omgås og sånn. Så gikk jeg mye ganske ladet og på sinne. Så små ting kunne irritere meg veldig da. Ikke sånn at det gikk utover noen, men innover sånn. Og det ble jo enda mer sånn... Og da gjorde jeg denne øvelsen der på å... Ok, 10 minutter nå, skal være så sint som jeg bare klarer. Og etter 2 minutter så begynner jeg litt sånn å lede. Hva betyr dette egentlig for meg? Sant? Men I følelsene mine så det kaos, som du sier. Og det jeg tenkte underveis, det var jo det at dette jo en måte å ta styring på. At du styrer det litt, øver på å styre, og veldig ydmyk for det du sier der med at vi øver. For dette jo nærmest avlæring av et mønster, sånn. Så det krever jo veldig mye, men jeg synes det veldig effektivt å ta måte, styring, ok, dette tidspunktet, det mitt. Det veldig gøy at du sier at du lo av det etter hvert også, fordi noen ganger så kan man, når man kommer til da man skal ha denne grubletiden da, så kanskje har man fått avstand til og fått litt perspektiv, så kjenner man at hva var det jeg holdt på med I tankene mine? Det sånn, dette har jeg egentlig ikke noe behov for. Det likevel fint å ha satt av den tiden og være tro med seg selv at hvis jeg vil nå, så kan jeg gå inn I det, men det ikke sånn at man må bruke de fulle 10-20 minuttene hvis man ikke kjenner behovet lenger, men det nettopp det der med å få den pausen fra det, og da kan man også, den distansen kan gjøre at det blir litt mer rom rundt tankene, og at det ikke blir så farlig. Vi har lett for å liksom se på tanker som sannheter om oss og livet og verden, og hvis det I tillegg en veldig sterk følelse. Ja, du ler. Ja, tenkte, ja det. Men nå skal ikke vi fakturere timer på meg her. Så det skal ikke begynne. Hvis det I tillegg en sterk følelse knyttet til, ikke sant, så blir det innmari sterkt for oss, og det ikke rart at folk sliter med å gi slipp på disse greiene, og vi mange av oss gjør en liksom kobling at ja, hvis følelsen så sterk så må det jo være veldig viktig da må det jo være en reell fare her, eller da må jo dette virkelig være av betydning sånn at jeg må tenke mye gjennom det men sånn det ikke nødvendigvis følelsen kan være veldig sterk men det betyr ikke at det vil være hjelpsomt å tenke gjennom det samme 50 ganger 50, bare 50? Oh, ja. Way beyond that. Så, de taler der jo ingenting. Det kan ikke bygge folk. Neida, men jeg var snill. Ja. Hvis vi kommer litt tilbake til dette med utsettelse, da, den konkrete øvelsen, så et nyttig spørsmål å stille seg I den grubletida, eller bekymringstida, dette noe jeg kan gjøre noe med? Dette noe jeg kan gjøre noe med nå? Og rett og slett sortere tankene litt ut fra det. Et annet tips også liksom sånn I forkant å skrive ned tankene. Det kan hjelpe oss til rett og slett liksom få det av skuldrene. Det ikke sånn at du trenger å skrive side opp og ned om alle detaljer rundt det, men et kort stikkord eller en kort setning om at
jeg bekymrer meg for at presentasjonen ikke skal gå bra, eller jeg tenker mye på at jeg burde sagt noe annerledes der. Altså notere det ned, og da, ok, dette skal jeg ta i grubletida, dette kan jeg slippe nå, det passer på seg selv. Og når man kommer til grubletiden, så kan man stille seg det spørsmålet, er dette noe jeg kan gjøre noe med nå? Hvis det er det, så bra, da kan man bruke problemløsning. Da kan man rett og slett bruke den tiden til å tenke, ok, hvilke alternativer har jeg her til å løse dette? Bruke liksom planlegging, tidshåndtering, målsetting. Man kan spørre seg, er det noen som kan hjelpe meg? Hvordan har jeg håndtert lignende ting før? Er dette noe jeg må ta nå og forberede meg til, eller kan jeg utsette de 2 uker? Liksom? Og hvis det er noe konkret, for eksempel, ja, det med en presentasjon, da, hvis man skal ha det på jobb eller skole og man gruer seg, så er det noe konkret problemløsning i forhold til det, å sette opp, ok, i overmorgen så setter jeg opp i kalenderen min at jeg skal bruke 2 timer på å forberede den. Og så skal jeg ta kontakt med kollegaen min, eller en veileder, eller noen som kan hjelpe meg å få innspill, for eksempel. Sånn at det er jo konkret, og det er nyttig. Men med de tingene man ikke får gjort noe med, så er det å øve på rett og slett let go. La det ligge. Og det er rettere sagt enn gjort. Ja, men det går an. Men det er 2 ting som jeg tenkte på underveis her. Det var jo det du sa med dette, at følelsen er så sterk. For at jeg møter mange som sier, ja, men føler det, så det er riktig. Det er riktig for meg. Mm. Ja, men ok, men vil du ha den følelsen? Mm. Altså, det er jo litt sånn jeg har måttet tenke selv da. Vil du, hva gir den deg? For jeg vil ikke si, jeg undervurderer jo aldri hvor feil jeg kan føle. Mm. For det er jo min opplevelse ut av verden basert på, ja, alt jeg har i sekken. Og den sekken er jo, jeg har plass til mye oppi der, tydeligvis. Men det er liksom det at det, ja, men jeg føler det så det er riktig. Det går an å endre. Og det er jo litt det. Og det er jo der den der bevisstheten. Da. Men er liksom den bekymringen, grublingen, overtenkingen på en måte som tar oss vekk fra bevisstheten? Altså det er jo ut av kontakt med vårt virkelige jeg, da, på en måte. Mm. Det var jo bare et av lagene som gjemte meg bak, og det var alltid en god unnskyldning der, kanskje. Altså, satt på spissen da, for min del var det det. Åh, jeg klarer ikke det, nå har jeg vært så nervøs for dette her, eller noe sånt. Altså, ja, nå prater jeg veldig mye forskjellig, men det er jo en måte å unngå kontakt på det, unngå bevissthet, og ta seg vekk fra ting. Ja, det er veldig sånn interessant perspektiv, fordi det blir jo på sett og vis en måte kanskje å prøve å få en kontroll eller å unngå et ubehag med bare jeg forbereder meg nok, går en runde til, så vil kanskje denne følelsen gå vekk. Eller kanskje hvis jeg bare bekymrer meg, bare liksom har alle potensielle katastrofescenarier tenkt igjennom, så vil jeg være forberedt nok til at denne angsten eller den indre uroen eller ubehaget vil gå vekk. Eller å fjerne, som du sier, liksom, fokusere på noe i fremtiden eller fortiden, fordi det er vanskelig å være her og nå med de følelsene man kanskje opplever. Og da tenker jeg det der, og det pleier jeg også å nevne en del i behandling, da, at når man øver på dette her, så er det ikke sånn at når man utsetter, så forsvinner nødvendigvis de ubehagelige følelsene. Heller motsatt. Fordi man har, altså der og da, fordi kanskje har bekymring og grubling vært litt som sånne støttehjul. Men ikke noe gode støttehjul egentlig, mer litt sånn, kanskje å tisse i buksa for å holde varmen, liksom. jeg kjenner det. Og så, når man da skal kvitte seg med de strategiene, så vil jo det vekke ubehag, da. Fordi da innebærer det faktisk stå i usikkerheten, stå i det ubehaget. Sånn at
hvis man vant til å liksom forberede seg på alle farer, og så skal man plutselig bare, ok, det som kommer, det får komme, det kan være ganske angstfremkallende. Sånn at sånn sett så blir det en, selv om man bruker utsettelse og kommer tilbake til det senere, og at det kan hjelpe deg med å kanskje stoppe den strømmen der og da, så vil følelsen fortsatt kunne være der. Det betyr ikke at du gjør det gærent, men det betyr at man liksom øver på å tåle følelsen. Og så er det heldigvis ofte sånn da, at når man øver på å gi den rom og kunne tillate det å være der og akseptere det som er, at det kan bli lettere å håndtere etter hvert. Litt som hvis man, vet ikke om du har badet i skikkelig kaldt vann i det siste. Jo. Det er sånn kuldegrop, ja. Ja, og i starten så stritter kroppen imot, og det er skikkelig ubehagelig. Man kan se på det litt på samme måten, at det å stå i den usikkerheten, ubehaget, angsten, det blir skikkelig ubehagelig, men så vender man seg til det, og man får erfaring med at dette overlevde jeg. Dette går bra. Men det er det som vi understreker, at det er ikke lett, og dette er ikke en sånn man bare får fjerne all bekymring og grubling på dagen, men en treningssak, litt som når man trener muskler liksom, til å bli sterkere da. Jo, takk for at du sier det. Men det viser jo at man har et valg, og at det er håp. Ja. Så tenker, hvis man går for eksempel rundt, og jeg var daglig leder på treningssenter en periode, og mange kvinner spesielt da, gjerne sant, så har 2-3 barn og mann og full jobb og i det hele tatt, sånn føler seg utilstrekkelig. Og da husker jeg å prate med noen ene, og så sier jeg, men tenker du over til på alle de tingene du gjør? Sant? Men nå tenker du på treningen din. Ja, ok, nå får ikke du trene 5 ganger i uken, sånn som Funky Gina eller hva det var. Men det er liksom at jeg må tenke, nei, det tenker man aldri på. Men hva var det? Det var jo bare sånn som hun gjorde, sånn. For det var bare den standarden, eller det hun hadde bestemt seg for. Det var veldig mye, men den går man rundt og føler seg utilstrekkelig, så er det lett for å glemme alt det gode man gjør. Virkelig. Det er bedre for den mestringen, tenker jeg. Ja, absolutt. Og i forhold til den mestringen, da, så er det også flere ting som kan være nyttig, som kan hjelpe litt sånn for å få oppmerksomheten over på noe annet. Så for eksempel etter en sånn grubletid, så kan det være fint å legge inn noe som krever litt oppmerksomhet, som kan hjelpe å få fokus over på noe annet enn grubletankene. Hvis det er noen ting man liker, for eksempel trening er kjempefint, og fysisk aktivitet, eller være til stede sammen med noen man er glad i. Hvis det er noe man synes er veldig spennende å høre på, eller lese om, for å flytte fokus til det man holder på med, rett og slett. Da. Ja, men det er fantastisk. Nei, nå har jeg fått mye å tenke på, her med den online-psykolog Mathilde Breen. Tusen takk til alle som har lyttet på, og håper at du tar kontakt med Mathilde og de andre online-psykologene hvis det er behov for det. Kan lese mer om psykisk helse på onlinepsykologene.no. Følg også på Instagram og Facebook, og trykk follow her på Spotify, og abonner på YouTube. De er over alt disse psykologene, og klart å hjelpe deg. Mathilde Breen, tusen takk for første podcast gjennomført med bravur, og jeg ser frem til mange flere. Bare hyggelig. Takk for meg.